Revolvermagasinets vitsesider. Første vits. Det var en, det er en sykehusvits da. Det var en som kom inn på sykehuset. Og så kom han inn på avdelingen da, og der var det litt eldre sykepleier som tok imot. Han er så grå. Nei, jeg vil ikke. Annen vits. Ja, det var en buss med sunnmøringer på utflukt. Og de hadde kjørt et langt stykke, og så fann en passasjer ut av måtte ut og pisse. Så kjørte de ut på et sånt busstopp der, og han ut og pisse. Så kom det en buss bak med afrikanere ombord. Og sånn at den bussen med sunnmøringer måtte kjøre frem da. Og det la jo ikke han sunnmøringer merke til. Så når han gikk inn til bussen, så så han bare svarte folk. Så sa han, hør jeg heite far, her er Brønni. Tredje vits. Det var på en slik en sinnssykeheim. Det var to sånne små raringer som drev å vaske en katt en dag. Og gassbestyreren han kom forbi og sa det, dere må slutte å vaske den katten, for vasker dere han så kommer han til døde. Men disse galningene vil ikke tro noe på det, de, så de får sett å vaske katten, de. Og et par timer etterpå så kom gassbestyreren forbi igjen, og der lå katten død. Han ble jo noe forbannet, og gikk bort og sa til dem at det var ikke det jeg sa til når dere vasket katten, så døde han. Nei, sa de. De gjorde ingenting så lenge vi vasket han, men det gikk galt når vi breier han. Revolvermagasinets vitsesider. NRK 0342 Oslo 3. Send inn din vits på bånd eller kassett. Fine premier hver uke. Her er denne ukens vinnervits. Nå, det var en, det er en sykehusvits da. Det var en som kom inn på sykehuset. Og så kom han inn på avdelingen da, og der var det litt eldre sykepleier som tok imot. Han er så grå. Nei, jeg vil ikke.